Vi kommer til bare hugge sin bloggerkanal, den er også. Hvis jeg trenger til tre, så tar vi klapper og gir hjernen som akkurat den vi har. Prisen for årets intro. 1, 2, 3, kom igjen! Yeah! Jonas, nå vi straks live. Hva føler du? Jeg føler det musikken var litt for høy. Det blir for høy for meg. Jeg føler meg I live, live. Det jo, hvorfor spiller du musikken da? Kan vi ikke legge det ut på YouTube? Det for boy, boy. Ja, vi har en YouTube-kanal. Vil du vlogge til den? Jeg prøver meg, jeg bare snakker hele tiden så jeg ikke hører musikken I bakgrunnen. Så bare så... Nå må vi slutte å vlogge, fordi ellers blir vi ikke spørre meg. Så får vi bare tekste alt sammen da. Og så kommer en tekst til Stefan, og så alle også opp ned på plen. Så får du bare... Lemaitre går til saksøk. Sammen får hjertelig velkommen til Bye Bye og Huggin. Jonas og Henrik står bak den populære gamingkanalen Bye Bye og Huggin. De barndomskompiser som liker å ta sprøve utfordringer. Til daglig jobber de som programledere for NRKs YouTube-kanal FlipKlipp Studio. New work! Skal vi lese juryens begrunnelse om årets YouTuber. Jeg har fått den ut, da var det ikke bare med dere. Ok. Årets YouTuber har på kort tid blitt toneangivende på YouTube I Norge. Som gamere har de laget mange populære videoer, der de har samarbeidet med mange av Norges største YouTubere. Samtidig har de samarbeidet med ferske YouTubere, og bidratt med sin kunnskap til den vil opp og frem. Vinnerne særdeles gode representanter for YouTube I Norge, og ikke minst I sitt samarbeid med NRK og FlipKlipp Studio. Skrivende nå, ass. Hva det du skriver? Nei, jeg vet det, men I tilfellet vinner noe. Nå vant vi årets YouTuber!